dette er for I dag, eller? Det skjedd, for å si det mildt. Ja. Det steinhårdt. Noe bra klipp å få til dette her. Nei, jeg vil sagt at det satt som mest på Cinematics denne episoden her, egentlig. Men nå skal jeg nå prøve å få litt bedre flybilder og slikt. Men nå det ikke akkurat vær til det, da. Nei. Det litt blæs bare, så, men oss får se neste her, det kommer oss fan å gå da, så. Looking for, I hope. So take me down with seat by the